Det er enda ikke åpnet for dagen, og du er den eneste på jobb. Men er du virkelig helt alene? Mange grunner til å bli hengende i baren. Godt øl, gode venner og god musikk er noe. Men ved stengetid tar de fleste til vettet og går hjem. Bortsett fra her på Håk Klubb i Fredrikstad. For når den siste gjesten har gått, dukker de opp som du ikke kan se eller høre, men bare føle. Håk Klubb er i åndenes makt. Ved utløpet av Norges lengste elv, Glomma, ligger Fredrikstad. Byen ble grunnlagt i 1567, og på 1860-tallet fikk den tilnavnet Plankebyen. Da begynte man for alvor å produsere og eksportere trelast og tegl. Byens sentrum ligger på vestsiden av Glomma. Og her finner du utestedet Håk, som har eksistert i mer enn 30 år. Med en ung arbeidsstab og et godt miljø er dette et populært sted å jobbe. Jonas, Marie og Mille har jobbet her i flere år. Da jeg fikk jobb på Håk, så var jeg veldig glad. Det hadde ikke hatt så mye jobberfaring tidligere. Det var bare supert. Og det å kunne jobbe med mennesker på de tidene jeg gjør, på netten og sånne ting, passer meg perfekt. Jeg jobber nå i over to år. Begynte her i puben, og litt på diskoteket. Men når det ble aftenårsdag på diskoteket, så begynte jeg som bartender. Trives mye bedre med det. Kommer mye mer i kontakt med kunder og har det litt mer trivelig. Så det har på en måte blitt et annet hjem her. Det er jo så mange trivelige folk, så det er veldig koselig. Dermed ligger alt til rette for at de ansatte skal trives på utestedet Håk. Men etter hvert blir det hakket mer sosialt enn de setter pris på. Når jeg begynte her, så hadde jeg visse følelser at det var noe annet her. Men det var ingen som sa noe om det når jeg startet. Da tenkte jeg, da sier ikke jeg noe jeg heller. For da kan du virke både dum og folk bare, ok, du er bare gæren. Men hvor mer og mer som skjedde, hvor mer bevisst ble jeg på at det er noe her. Når jeg da sa at jeg føler noe, er det noen andre som også føler noe? Når jeg da fikk det bekreftet, så var det litt mer lettelse. Ok, da er det ikke bare meg. Men det skal ikke gå lang tid før Mille får en mer konkret opplevelse. Vanligvis når jeg står i prosjektene, så pleier vakta å komme inn for å slå en plat. Da når jeg synger døra går, så tenker jeg at det er vakta som kommer inn. Jeg står og skravler, men jeg får ikke noe svar på det jeg spør om. Og da blir jeg på en måte litt sånn, hallo, svar meg. Og når jeg titter mot vinduet igjen, så reflekterer det samme skikkelsen igjen. Og da ble jeg så skremt at jeg bare gikk ut. For jeg ønsket ikke å se noe mer. Jeg var redd for hva jeg skulle se. Så det du tror er refleksjonen av vakta som du snakker med, det viser seg at det er ikke det, det er en eller annen helt annen? Ja, jeg pleier jo ikke å se på vakta når han står i døråpningen. Jeg ser jo bare i sidesynet i vinduet der at det er noe der. Så, for å gjøre meg fort ferdig, og da
når jeg da snur meg og ser at det er ingen som står der, så blir jeg litt skremt. Jeg håper å si, dro du kjensel på skikkelsen i vinduet, så altså, kunne det se ut som det var vakta, eller tenkte du på det? Det var en mannskikkelse, litt sånn maskulin type. Men ikke da, ja. Så det så ut som type av en vakt, så at det var en mann. Det var ikke noen tynn skikkelse som kunne vært en kvinne. Og selvfølgelig, vi er jo høyt over bakken her, så det kunne ikke vært noen som sto utenfor her, eller noe? Nei, jeg tror det er ingen som sto med stige og sto der, for da ville jeg sett at det hadde vært en annen person. Men jeg så ikke noe ansikt eller noen ting, så jo bare omrisset rundt på personen. De ansatte på Håk er stadig utsatt for ubehagelige episoder. Aller verst er det i tredje etasje. Opp dit er det ingen som liker å gå alene. Når jeg kom på jobb på lørdagen, så skulle jeg låse opp på diskoteket. Og vi har alltid hatt problemer med den låsen, selv om den har blitt byttet ut så mange ganger. Så det burde ikke være noe feil med låsen i den forstand. Og da står jeg lenge og driver og lirker frem og tilbake, og vet at det er den riktige nøkkelen. Jeg hadde på en måte ikke tid til å stå der så lenge og drive og lirke med døra. Så da ga jeg opp og måtte, nei, da må jeg gå den andre veien. Da når jeg går den andre veien for å komme inn på diskoteket, så var den andre døra låst. Og den pleier alltid å stå åpen, og jeg visste ikke at vi hadde noe låst eller noe engang. Jeg prøver da den vanlige veien igjen, inn til diskoen, og da når jeg først får lirke opp den da, og skal gå inn på kjøkkenet. Døren som jeg vet for 30 sekunder siden var låst. Den står på vidgap. Det er fysisk umulig når ingen andre er der. Så dette er den døra som du kom opp til, og som var låst da du gikk den andre veien, ikke sant? Ja. Da kommer jeg gående derfra, og så ser jeg at det er låst når den er lagt igjen. Ser du at den er låst igjen? Nettopp. Hvor lang tid tok det rundt? Rundt 30 sekunder. Jeg måtte løpe, for jeg hadde så hastverk. Så det tok ikke lange tid. Så det er ingen andre som kan ha fortet seg og låst opp. Det er jeg som hadde nøkkelknippet i tillegg. Men noe av det rareste med denne episoden er at knippet med nøkkelen til denne døra har vært borte i mange år. Det sies at det er et nøkkelknippe som forsvant for 5-6 år siden. Så det er ingen som vet hvor det er, eller om det ligger her på huset. Eller... Så den er egentlig aldri låst, eller? Nei, den er aldri låst. Det har heller aldri blitt byttet noe låst på den, eller siden vi har hatt så mye problemer. Men så kommer du da tilbake gjennom den svingdøra der og oppdager at den er opp. Hva tenker du da? Jeg ble livredd, for da skjønte jeg at det er noe annet her, noe som ikke jeg kan se. Og det skremte meg veldig. Da var jeg veldig redd for om jeg kom til å se noe mer, og da valgte jeg bare blåse i det. Da hadde jeg ikke lyst. Var det det første du tenkte på, at her er det noen du ikke kunne se, eller prøvde du å finne en eller annen... Hva skal jeg si, en mer rasjonell forklaring om at du var kanskje ikke alene på huset likevel? Man er aldri alene på huset. Det er så mye som er her, men som du ikke kan alltid se. Men du føler det så sterkt. Så jeg følte da jeg gikk inn at det var ordentlig uønsket. Så da valgte jeg bare å gå. De som jobber på Håk føler at det er noen som forstyrrer dem i jobben. Men også etter at de har gått for dagen, skjer det merkelige ting på stedet. Maria er barsjef og har jobbet på Håk i 2 år. Som oftest er hun den siste som drar fra jobben og har ansvaret for å stenge. Thank you.
fortell, du kommer på jobb på morgen, og så oppdager du noe rart her inne. Ja, jeg kommer inn herfra, og der lyset som alltid er på her i gangen er slått av, og også lyset på kjøkkenet, som jeg ikke slo av når jeg gikk på jobb kvelden før. Så det synes jeg veldig rart. Og jeg tenker da med en gang at det her er et eller annet elektrisk, eller hva har skjedd nå, mens jeg stresser inn her. Og det er du 100% sikker på, at du gikk herfra med lyset på? Det er jeg helt sikker på, for det er noe jeg gjør hver kveld, så det er ikke noen lysbryter jeg slår av her, rett og slett. Det er bare der inne som man slår av, og så går jeg. Det er jeg 100% sikker på. Har det vært noen andre her i mellomtida, da? Ikke som ikke av kjøtt og blod, for å si det sånn. Nei, hvorfor ikke? Nei, det er bare meg og eierne som har nøkler, og de var ikke her den dagen. Så jeg spurte også, for jeg ringte jo eieren, hans sjefen min, og han var hjemme og hadde ikke vært her. Så det er ingen andre som kan låse seg, da? Nei. En lørdag kveld Mille kommer på jobb, skal hun få den mest besynderlige opplevelsen så langt. Du kommer rett på jobb? Ja. Og hadde vært her og var det siste mann som gikk dagen før, eller? Ja, jeg var siste mann som gikk dagen før. For jeg sjekker alltid over at alt skal se bra ut før jeg drar. Og da har du selvfølgelig også ryddet alle bordene? Ja. Vi har også vi jobber jo flere om gangen, og da gjør vi alltid det pent og rent før vi kommer dagen etter. Det var en colaflaske på hvert eneste bord. Jaha. Og alle var tomme. Ja, hva tenkte du når du oppdaget det? Altså, hva var det som gikk gjennom hodet ditt? Hvilke tanker gjorde du deg? Jeg ble redd. Jeg var redd det skulle skje mer, siden det allerede hadde skjedd. Så jeg ringte bare Jonas og ba han komme. Jeg hadde ikke lyst til å være alene. Du er sikker på at du gjorde ting i den rekkefølgen du pleier å gjøre? Altså at det ikke var noen flaske der når du gikk kvelden før? Ja, vi var jo flere til å rydde her også, så jeg er 100% sikker på at det hadde jeg lagt ned i bakken. Det er slitsomt, for det er ikke noe morsomt å komme dit og se noe sånt nå. Det blir skremt. Vemmelig, for da vet du ikke hva som skjer videre den samme kveld. Eller hva vi er som har flyttet på. Noen av de ansatte har også følt dette mer direkte på kroppen. Og riktig ille blir det en dag Jonas er på vei ned fra diskoteket i tredje etasje. Fra om jeg begynte her så merket jeg at det var spesiell stemning til tider. Det gikk vel 2 måneder, så skulle jeg fra diskoteket og ned i puben levere noen glass. Og i det jeg kommer da i baktrappa vår, så tar jeg første steget ned. Neste steg i trappa, så noen som bare kommer ut og ryker meg, da den smerte på en måte. Og det var helt sykt. Du sier du fikk en følelse som kom ut av ryggen, altså. Var det inni, eller var det ut? Det kom typ ut, følte jeg. Ut fra korsryggen. Om jeg må bruke ordet energi. Veldig negativ, følte jeg. Det var så spesielt at jeg først skyller i magen, som en kjempefrid, liksom. Og plutselig bare kommer ut, og det var såpass sterkt, følte jeg da, at jeg kan ikke si at noen dyttet meg, for det var ikke sånn det føltes. Overkroppen og beina gikk på autopilot, og det bare raste nedover. Og jeg klarte å stable beina fra hvert. Men har du hatt problemer med ryggen før, eller? Nei, aldri. Aldri merket noe lignende før eller siden. Og resten av kvelden brukte jeg egentlig bare på å prøve å samle meg og få gjennomført kvelden, så jeg kunne komme meg vekk herfra.
videre fremover. Jeg håper virkelig en klarsynt hadde klart å forense litt her, eller hva du skal kalle det, så jeg gleder meg til den dagen jeg kan komme på Håk og virkelig senke skuldrene. 100%. Hva eller hvem det er som skremmer vettet av de ansatte på Håk, får vi kanskje rede på når klarsynte Gro Helen Tørum nå kommer hit til Fredrikstad. Men de eneste opplysningene hun har fått om oppdraget, er de som står trygt på togbilletten hennes. Hei, hei. Hei, Julien. Hei. Velkommen til Fredrikstad. Ja, takk. Ja. Hva slags sted er det vi skal til? Det kommer en mann og en dame. Og denne mannen er ganske høyreist og flott. Og en dame, hun er litt lavere. Mm-hmm. Og det jeg innbiller meg er at disse to, denne kvinnen og denne mannen, er de som nå ber om min assistanse. Altså de som er halvveis imellom, da. De som liksom litt sånn henger igjen her. Nettopp. Akkurat de som gjør seg ber om assistanse, men ikke er av kjøtt og blod. Nei, nettopp. Og denne damen er fryktelig fortvilt. Jaha. Og hun, det går da ikke an, sier hun. Det går da ikke an med slik oppførsel. Og han er liksom litt mer sånn verdig, og han skjønner hva hun snakker om, men han sier så mye. Men hun er litt fortvilt, og hun driver og vil ha med meg opp og ned en trapp. Om det kan være sånn at disse menneskene har bodd på dette stedet, at dette stedet har endret karakter, altså at det har endret bruksområde, eller et eller annet. Hva er det nå? Det er en klump eller noe sånt, som er i kjelleren her. Kan du ikke minne om det? Det lurer jeg. Hva slags klump? Utested. For å være en forarbe en ful. En svær ful. Det blir spennende å se om du kjenner deg igjen. Skal vi gå? Ja, absolutt. Vi er på utestedet Håk i Fredrikstad. Der blir de ansatte forstyrret i jobben. Vemle, for da vet du ikke hva som skjer videre den samme kvelden. Den klarsynte Gro Helen Tørum har kommet for å forsøke å finne en forklaring. Hun fikk umiddelbart opp en mann og en kvinne som har en forbindelse til stedet. For å være en forarbe en ful. En svær ful. Oi! Der er det. Der er det? Der er jo fuglen. Ja, stemmer det. Fuglen og klubben. Klubben, ja. Wow. Dette er litt spooky. Her må det foregå et eller annet. Jeg har ikke noe lyst til å gå inn. Du har ikke lyst til å gå inn? Nei. Hvorfor ikke? Nei, for det er ekkelt der inne. Ja. Det spørs om vi ikke er nødt. Ja. Det er så mørkt der. I det Gro Helen ankommer Håk, får hun frem mer informasjon om mannen som hun fornemmet da hun sto på togstasjonen. Jeg tror vedkommende, den her mannen som jeg har fått opp, eller han har jobbet med shipping. Jeg får nok veldig to del, altså jeg får han opp som advokat, altså jurist. Men så får han opp som shipping. Han kan jo ha vært advokat innen shipping, eller jeg vet ikke om han har sittet mye juridiske spørsmål i en eller annen posisjon, men jeg opplever at han har en knytning til shippingindustrien. Det var en lettelse når jeg ser at det ligger nært elva. Dette har vært et herskapelig hus. Og denne mannen og den dama, det er, altså, hva skal jeg si, de har noe opphold her? Ja, helt, altså hun vet det her, for hun ser det veldig tydelig her. Jeg får helt opp 1901. Jeg vet ikke hvorfor det er 1901, sier de hele tiden. Så da har det vel kanskje skjedd noe her i 1901, da. Mulig at vi kan stedfeste det enda mer tydelig etter hvert med denne damen. Og hun går mye frem og tilbake her. Ja. Jeg tror nesten jeg må gå innover der, ja. Bare bli med innover. Jeg lurer på om dette huset kan være... Det kan være bygget på 1700, men jeg er veldig usikker. Ja. Ja, skal vi ta oss og se om vi finner noe mer inn her? Er det noe her? Her er det
et diskotek nå i hvert fall, og jeg har en nøkkel. Nå skal vi på disco på lyset av dagen, da. Da har vi DJ også. Ja. Heldig å få til dere. Det var litt... Nei, men i all verden. Ja, det er jo nesten. Vi har alltid hatt problemer med den låsen, selv om den har blitt byttet ut så mange ganger, så... Det burde ikke være noe feil med låsen i den forstand. Åh, Gud, så vondt jeg får i nakken. Åh... Jeg får bare så... Åh, så infernalsk vondt i nakken. Åh... Hva kan det tyde på? Jeg vet ikke, for jeg vet ikke hva det er som påfører meg det. Der kommer den. Det er noen smerte som du tar deg av ja, noen, eller? Ja, det er noen her nå som viser meg en smerte av et eller annet slag. Og her er det vel kanskje enda verre. Jeg vil bort til det vinduet der. Mm-hmm. For det er akkurat sånn at man kan se et eller annet når jeg kommer ut av det vinduet. Her er det noen som bor. Her er det en leilighet. Og her har man litt sånn oversikt over byen. Hvis det ikke tar feil, så må det ha vært et eller annet møtepunkt der borte. Som det nesten ser ut som et torg, om det har vært et fisketorg eller et eller annet. Fordi jeg tror hun går dit og handler. Hun sier at jeg må stå for innkjøpene selv. Sånn? Så har hun en sånn kurv. Amalie eller Emilie eller... Hun har et eller annet sånn Amalie Emilie. Ja. Amalie Emilie. Hun er en ganske fin frue, men jeg tror hun føler seg litt finere enn jeg egentlig. Jeg tror at dette er en kvinne som kommer fra litt andre... Jeg tror ikke hun er født inn i rikdommen, på en måte. Jeg tror hun lærer seg til å forvolde denne rikdommen. Det forstyrrer hele min omgang med omverdenen, sier hun. Jeg skjems. Jeg skjems, sier hun. Jeg ser hva som har blitt av dette huset. Jeg skjems. Hun er definitivt her. Hun henger i hvert fall her. Hun er her. Om han Maren er her, om det er noen der oppe, hva er det som beveger seg her nå? En sånn. Nei, det er noen som beveger seg her borte. Hva er dette? Æsj. Her er det noen som driver og leker noe voldsomt med meg her. Jeg må bare sette meg ned litt. Hva kjente dere til her, oppe der? Her er det noen som har hengt seg. Noen som har? Hengt seg. Der. Noen som har hengt seg der? Der. Her er noen som har hengt seg, så har brekt nakken. Det var smerten jeg fikk før vi gikk inn. Det er en ung mann som har hengt seg. Og så er det akkurat som om i det han... I det den hele nakken knekker, altså i det akkurat i det han dør på en måte, så er det akkurat at han angrer seg. Og går ikke eller blir verden igjen. Ser du for deg at han henger der, er det du sier? Mm. Der, henger der. Skjønner han henger. Han henger der? Mm. Når du ser bort dit, så ser du at han henger der? Mm. En lyse klær på seg. Henger der? Henger her? Her? En del av kjøkkenet, også ifra gammelt av. Bare legge noe enkelt at de har en rutine at de alltid lar lyset stå på her inne og her til gangen. Det er aldri av.
slått av. Ja. Altså, dette er sånn typisk energi fra denne damen. Ja. Altså, den damen har den type, altså, rydde. Ja. Det kan være så typisk som slå av lyset, lukke igjen døren, ha opp døren, passe på varmen. Hun driver dette som om det fortsatt skulle være hennes leilighet, da. Altså, hun forstår ikke de knappene, sier hun. Hun forstår ikke gjennom vaskemaskinen, helt tatt. Men hun forstår ikke hvem de knappene. De setter dem inne der, og så sier hun, du kan ikke sette dem inne der, fordi de er ikke rene. Så for henne er det et skap. Hvor skal du vaske glassen da? Her, her. Vi vasker her. Og så rydder vi det inn i skapene. Og sånn som her. Hva er det som er her da? Anit, nå bare sitter noen på meg igjen. Fy fader for et sted. Jeg tror nesten aldri har vært et sted hvor det har vært så fryktelig som dette. Overalt jo. Gro Helén fornemmer altså tre karakterer i huset. Et ektepar i første etasje, og en yngre mann i diskoteket i tredje etasje. Hun ønsker å gå opp igjen til diskoteket hvor hun så mannen som hadde hengt seg. Og i det vi kommer inn døra, oppdager vi noe merkelig. Se her. Hæ? Hva er dette? Det var ikke det i stedet. Hæ? Det er her han er, den her karen. Nå har vi vært en runde i huset. Vi gikk ned igjen. Så går vi opp en tur nå for å ta en sjekk til. Og så finner vi dette her. Her er det flere kilometer med. Mm. Jeg spurte nemlig, kan du være så stille og gjøre deg til kjenne? Jaha, gjorde du det? Ja, jeg spurte om det i sted. Men kan du være så stille og gjøre deg til kjenne? Fordi at det er så usannsynlig ubehagelig. Kan du være så stille og gjøre deg til kjenne? Så den her er jo... Og det er jo så veldig... Administrasjonen kobler opp, og der kommer flere. Mm, gjør deg til kjenne. Ikke kontakt med nettverket. Nei, vi skjønner det at du ikke har kontakt med nettverket. Veldig sprøtt. Det er noen jenter som jobber her i barn her, stemmer det? Er det noen jenter i barn her? Mm. Er det en mørk jente? Mm. Men viser meg denne mørke jenta som har en sånn hestehale. Han er veldig glad i henne. Hvis jeg ikke tar feil, så er det nesten som om hun... For henne så framstår denne figuren som en litt sånn sles gammel mann, altså han er eldre enn henne da. Og det meste sånn er plage. Han vil ha kontakt med henne. Og hun er nok ikke klar over hva det er som skjer. Han er veldig kvalm og veldig uvel. Hvor faen er den for slitsom? Altså han slipper meg. Han er på meg. Fordi han vil at jeg skal hjelpe en over. Han orker ikke mer. Han gir seg. Gro Helén opplever nærværet til denne mannen så plagsomt at hun bestemmer seg for å sende han av gårde med en gang. Ok. Du står her. Ja, jeg skal holde i deg. Jeg skal holde i deg. Ikke der, så jeg må holde i hånda, ok? Jeg skal holde deg i hånda. Ren kjærlighet. Ber jeg den sølen å motne seg. Der kommer den ned. Og så slipper jeg den ned det lyset. Står den der litt og ser seg rundt. Skinner opp. Ok, og hva ser den jeg har tatt imot her oppe? Etter å ha sendt mannen av gårde, skal de ansatte på Håk få høre hva Gro Helén har funnet. Hun forteller om både det velstående ektepar i første etasje, og om mannen som har hengt seg i diskoteket. Jeg opplever at han har vært ganske nært innpå deg. Mm. Og nesten sånn at du har kjent at han har vært innpå deg, sånn at du har lyst til å kunne ha deg bort. Jeg har sagt en del. Ja, du har det. Kom deg unna. Altså, det er liksom jeg får lyst til å si din gamle gris. Ja, men jeg føler seg at det er en sånn ekkel mann. Veldig sånn, ikke la meg være. Så jeg hater å være alene. Jeg klarer ikke, jeg føler at bare er nesten som du blir kvært. Så det er i hvert fall denne... Kverningsfornemmelsen.
Det skal sies at jeg har allerede sendt henne av gårde. Og det var fordi at jeg klarte ikke å la være, for jeg ble så fysisk overmannet av det. Så jeg var ikke bare nødt til å sende henne av gårde. Og det var... Han var veldig todelt. Han var på den ene siden, så kjenner jeg igjen det som du kaller for den ekle, heslige, innpåslitende mannen. Men når jeg får tak i den sjelskvaliteten, så endrer jeg en karakter totalt. Og det han sier da, det er at han har egentlig passet på deg. Og det han egentlig ville. Han ville egentlig passe på deg, så det ikke skulle gå galt med deg. Det var den, når jeg kom i kontakt med den kjærligheten, så var det den jeg kjente. Men det uttrykket denne påpasseligheten har hatt, er også den overgrepsenergien som han også representerer. Er det noe jeg vet hvem er, eller er det bare... For jeg har ikke klart å få tak i hvem han er. Det er ikke... Dette er gjennom noe fra nyere tid. Så vi snakker 60-70-tallet. Jeg hadde bare et enormt behov bare for å få sendt den av våre. Og så opplever jeg i andre etasjen at den her damen er veldig sterk. Det er der jeg har følt det. Når jeg satt i barnet oppe, så jeg har alltid følt det veldig nærvar der inne. Da kan vi gå ned. Ja. Gro Helén ønsker å gå ned i baren for å fjerne det angivelige ekteparet. Ja, da står vi sånn godt sentrert med den leiligheten. Du sa du føler deg så frossen. Ordentlig vondt i ryggen nå. Det er akkurat som noen slår i ryggraden. Det er akkurat den følelsen som jeg har slitt veldig med når vi har vært her, så da er det nok veldig sånn åpen. Da er det veldig sånn sensitiv, og så merker du det fysisk på kroppen. Så nå skal vi se hvordan det, om det slipper taket. Og når du da fryser, så betyr det også at du har kontakt, for nå har jeg påkalt, så nå er det jo her de som skal gå, sant? Denne damen har gjemt seg bort litt, den inn på dette kjøkkenet der borte, så jeg må be henne om å komme. Ok, da ber jeg henne om å komme hit. Jeg ber mannen henne om å komme hit. Og så ber jeg deg om tre inn i lyset. En reddighet. Og sender deg opp i lys og kjærlighet. Kjennes det nå? Det er litt lett. Det er litt lett å skuldre og sånn. Ja. Det er det faktisk. Spørsmålet er nå om det bodde et ektepar her med eierskap til huset rundt 1900. Og om en mann fra nyere tid har tatt sitt eget liv i tredje etasje. Gro Helén hevder at en mann skal ha hengt seg i det området som nå er bar i tredje etasje, en gang på 60-tallet. Vi har snakket med mange som både har bodd og jobbet i gården, men ingen kjenner til denne mannen eller til noen annen ulykke med døden til følge. Det kan være bygget på 1700, men jeg er veldig usikker. De eldste opplysningene vi finner om huset i Storgata 20 er at det i 1748 ble leid av en Ole Olsen Mo. Dette stemmer godt overens med Gro Heléns fornemmelser om at det ble bygd på 1700-tallet. Da gjenstår det å finne ut hvem ekteparet Gro Helén fornemmet i første etasje kan ha vært. Hun så dem som et velstående par som hadde bolig i huset. En som kjenner Fredrikstad bys historie godt er lokalhistoriker Svein Skare. Han kan fortelle at gården hvor Håk ligger blir kalt for Gjersjøgården. Og det er en av de bygningene her i byen som har hatt lengst sammenhengende familietradisjon. Helt fra 1851 til 1970-årene var det familien Gjersjø. Amalie eller Emilie eller? Hvem har jeg kunnet sånn? Amalie, Emilie, ja. Hvem eide huset rundt 1900? Det var Hans Peter Andreas Gjersjø. Og hans kone Emilie og datter. Og denne datteren var født i 1892, 4 år før de giftet seg, så det var ikke noe, si det som er i dag, det er ikke noe vanlig det. Dette er en kvinne som kommer fra litt andre. Jeg tror ikke hun er født inn i rikdommen, på en måte. Jeg tror hun har lært seg til å forvalte denne rikdommen. Moren Emilie, hun var innvandret fra Sverige, og det var veldig mange svenske tjenestejenter som kom hit. Så hun tjente vel antagelig i Gjersjøhuset før de giftet seg.
og steg dermed ganske høyt i sosial rang i forhold til det hun kom fra. Jeg opplever at han har en knytning til shippingindustrien. Han kan godt være skipsreder altså av utseende. Men var Hans Petter Gjersjø skipsreder eller drev med noe skipstrafikk trelast eller noe? Nei, det vet jeg ikke noe om, men det jeg vet er at hans far var skipsreder. Det vil si, opprinnelig var han såkalt tømmermann, og så ble han skipsreder. Og det var ikke så uvanlig her i Fredrikstad. Fredrikstad ble en av landets største seilskutebyer. Så det var mange som satset på den geskjeften, så hans far var det. Ja. For helt opp 1901. Jeg vet ikke hvorfor det er. 1901 ser de hele tiden. Så da har det vel kanskje skjedd noe her i 1901, da. Vet du om det knytter seg en spesiell hendelse til denne familien i år 1901? Det vi vet, det er jo at moren, eller kona, døde i 1900. Akkurat. Og da satt jo han igjen med datteren på 8 år, og det er klart det var en stor familietragedie. Så Emilie dør i 1900? Ja. Noe mer enn det vet vi ikke. Og var det også et fisketorg her også? Ja, her, vi hadde opprinnelig et fisketorg på skrå over for Gjersjøgården. Det torget ble flyttet i 1882 til det som senere ble fisketorget, men som i dag er alt mulig annet enn et fisketorg. Hvis jeg ikke tar feil, så må det ha vært et eller annet møtepunkt der borte, som det nesten ser ut som et torg, om det har vært et fisketorg eller et eller annet. Det må jeg si imponerte meg litt, fordi at det er veldig få som vet om. Det var nærmest ukjent her i Fredrikstad, tror jeg, at det lå et fisketorg der nede tidligere. Så det var godt gjort. Det har gått 11 uker siden sist vi var på Håk, og det har skjedd store forandringer. Mye av det gamle interiøret er ute, men merker dere noen forandring etter at Gro Helene var her? Ja, det har vært mye lettere. Det har skjedd noen småting allikevel. Vi har jo slett med bankterminalene en god stund etterpå. Men da kan vel det kanskje skyldes en teknisk svikt mer enn at det er en annen ånd som driver og fikler med det? Vi bytter bankterminalene, og det er feil på dem også. Så da, jeg vet ikke om det da er teknisk, eller om det er det andre. Den følelsen av å bli overvåket som dere begge hadde? Den forsvant rimelig fort. For min del i hvert fall. Jeg merket at drastisk den dagen dere dro, så satt vi oss ned. Jeg tror aldri pustet så lett her inne på kveld. Det var så lett atmosfære. Ja, det var. Da satt vi her lenge. Ja, vi satt her hele kveld. For å på en måte få det inn at nå er det rolig her. Så det var merkelig. Er dere sikre på at ikke det rett og slett, hva skal jeg si, er et resultat av situasjonen, og at dere blir på en måte styrt av den klarsiktet? Jo da, men altså, det var så mange kunder som kom samme kvelden. Jaha. Og påpeket det samme. Alle som satt i puben, gamle stamkunder som har vært her i sikkert 20 år, påpeket det her. Yes. Og da syntes jeg det var utrolig morsomt, og da valgte jeg å tro på at det kanskje hadde skjedd en forandring. Ja, hva sa de? Guttene der snakker ikke så veldig mye, men de sa det at de la meg til at det hadde skjedd noe. Nei, det var mye enklere å være der, enklere å puste. Visste de at vi hadde vært her? Nei. Nei, men jeg fortalte det etterpå, etter at jeg hadde sagt det. Ok. Og hva sa de gamle skytterne? Nei, da ble det stilt på dem. Takk for at vi fikk være på besøk. Takk. Så er endelig de plagsomme gjestene kastet ut. Og sammen med dem forsvant også mye av uhyggen som de ansatte følte når de var på jobb i tomme lokaler. Men om alt dette skyldes innbildning, tilfeldigheter eller faktisk åndelig aktivitet, kan vi diskutere til langt inn i evigheten. Takk for i kveld. Du får litt vondt i magen av deg noen ganger. Særlig hvis du er alene hjemme i huset. Det liker jeg ikke. Jeg ble utrolig redd. Hjertet gikk jo i 110. Man går ikke inn ut og bule. Etter at Lena hadde vært her, så ville jeg egentlig bare flytte. Er du også utsatt for uforklarlige hendelser og lurer på hva årsaken kan være? Ta kontakt med oss på våre nettsider.